for pandemi og isolasjon og alt det der, så hadde jo sikkert mye av det materialet her endt opp på en ny wobbler-skive. Men nå ble det nå en gang lockdown og alt det der. Og jeg har jo denne kjelleren med gamle keyboards og trommer og innspillingsutstyr. Og da det jo naturlig å pludre litt. Så det var litt moro nå å utforske musikk helt på egen hånd. Bare følge egen gut feeling liksom. Ikke tenke for mye, bare kjøre på. Jeg hadde syntbass en god stund, og så fant jeg ut nei. Jeg må en ekte elbass. Det trengs her. Litt fuzzbass her, og litt slides og den type ting. Litt plekter. Så da spurte jeg Nikolai Hængsle om han kunne tenke seg å spille litt. Og det var han interessert i. Så det var kult. Han er jo helt rå. Første dag med Nico på bass, det jo helt vilt. Så dette blir bra. Vi gleder oss. Som seg hør og bør når pesten kommer til byen, så gjør man jo sammen. I det kamerommen forteller hverandre historier for å få tida til å gå. Så når pandemien brøt ut, da lagde jeg disse fire fortellingene. Disse fire låtene da. Første fortellinga fra Raknehaugen oppe på Romerike, det ble mange turer ut dit under pandemien. Et helt magisk sted med en kjempedyge gravhaug, en av de største i Nord-Europa, er det vel, fra 500-tallet. Og legenden sier at det kong Rakne som ligger der inne i et steinkammer med hvite hester rundt seg og en skatt og ikke måte på. Da tenkte jeg rett og slett skikkelig sånn action Marvel-style, liksom. At han forstyrres, og så kommer han opp fra den dødiskruppa, det vannet som er rett ved siden av haugen, som er nærmest en speiling av haugen. Og han er skikkelig av han. Og så de gamle gudene. Er en av rytterne av apokalypsen, nærmest, altså. Blander inn litt nordrønt og
Det jo Oscar Freya og fullpakke. Og de nådeløse. Og så Ragnarok da. Bare sett. Ragnarok i dag.